Det er rart med det. Man har ferie. Det skjer hvert år, det. Men jeg skiter noe i det. Jeg har blitt vant til at det regner, men nå, akkurat nå regner det ikke, men det har regnet noe jævlig natt, vet. Så sitter vi bak i forteltet her, da, til vi skal gjøre sånn. Og roter og ordner, og så snart begynner vi med frokosten. Sånn. Da er det bra. Nå har jeg vært og handlet på bolet. Håper jeg det holder i ferien. Den er det annet, da. Det er mitt. Det underste herde sitt. Jeg har fire brett øl. Det får holde en uke. Tenker jeg. Ja, forbausende oppegående. Etter 50-årslaget i går. Det var ordentlig koselig. Traff på en hel stopp med Mellegård-folk. Kjempehyggelig. I dag går det isvann forløpig. Det var en flott søndag. Alle ihop, ja. Ja. Da har vi åkt til Framstrømstad. Så nå kjører vi gjennom Dafte og Rosse og ut og ja, videre nedover i Vestkøsten. Et eller annet sted. Så vi ser hvor vi under den. Jeg kjører først med en kartpotter som detter ut og inn, så vi får se hvor langt vi kommer. Ordner så vel. Ja da, er altså det. Ha en flott mandag. Ja, vi kom oss forbi Dafto. Hadde 1.20 kjølen bort der, altså. Det var lite vann, men det overlever sånt. Nå nærmer vi oss den her smaleste runden bort over oss her. Det gleder jeg meg. Vi får se om vi klarer å komme oss gjennom der også. Jeg mener jeg husker det var så smalt her, sånn, jeg. Når jeg hadde snekket av Baltikken. Her kan vi faen meg kjøre danskebåten igjen, da. Nei, dette var ikke noe å grue seg for. Helvete. Ja, vi rosser jo. Her har ting forandret seg, sier jeg. Kom ut fra Rosse, så vi krysser ikke hjulet av humpen i dag, tror jeg. Fytt i helvete. Nå har vi kommet oss innover mot Resø. Nå går vi litt i le. Fy faen, det syns vel kanskje på solbilen min at de har fått seg noen dråper. Alt er for bløtt oppe her. Det hjelper ikke å sitte høyt når vannet kommer langt over det. Satan i helvete. Da fant vi oss en plass bak inni Havstensund. Det er langt seg der, da. Tenkte jeg skulle dreie en til, men så var det kabelskilt borti her, så da lar vi det være. Så ikke ha noen kabeltrekking her.